På skipperek, slår inn og sånt. Oi, sant. Ja, oi faen. Å, jeg kunne rulle. Hvordan faen jeg gjorde det? Trykke på Y eller X. Kom hit nå, hopp. Der, ja. Ok, å faen. Nice. Men, å, jeg død der, ja. Ja. Du, sant? Jeg må komme hit da. Å, jeg kan styre den? Nei. Nei. Sånn. Ok, ok. Så må jeg hoppe og helle inn. Men, jeg når ikke opp. Hva må det du, ja? Ja, men hva faen da? Han når ikke opp. Whee! Hey, puslespill, beat. Jeg vet ikke hva jeg skal. Jeg sier at jeg må bli litt vant til å styre her. Men det tar, går seg til. Men du, hva faen da? Jeg når ikke opp. Jo. Bare hopp og så helle inn. Ok, så her. Hopp, helle inn. Nei, ikke inn knappen. I, det er bak på hjørnet. Der, ja. Å, gratulerer. Nei, men... hva faen da? Ok. Du får jo så dårlig. Men... det er bare jævlig uvant, ok? Ja, må kom nå. Jeg prøver. Ok. Hopp og så i... Nei! Jo. L og B! Ja, men det er som... Den bakpå! Her, Jørn! Dem! Helle inn den! Hopp og så helle inn den! Har du andre innstillinger, du? Ja, jeg tror det. Ok, ja, men helle inn den du heller inn nå. Men det... Hva faen? Ok, så. Der! Ok, nå ble det! Ok, oh. Nå tror jeg vi gjør det. Faen, jeg er retard. Det er så dårlig. Ja. Oh, ja. Ok, ja, nei, vi har da kommet til skipene. Skiprek slår. Ja, så nå skal vi være ferdig å ødelegge litt for de slemmingene her da. Ja. Ok. Checkpoint. Oh, jeg likte rullingen, ass. Det var... Ja. Oi, ja. Å, oh, better. Jeg dør ikke. Oi da. Må, nei, gå tilbake. Oi, faen. Det ene dollar inn i nærmere, da, vet du. Det her blir bra. Ikke noe problem. Du, jeg sitter på at det er vinklart. Så her, ja. Faen, det her er suverent. Ja, ja, ja. Skal ikke noen skal bare henge med, da? Ja. Det passet meg jævlig bra, merker jeg. Jeg kan bare skyte sånne her diameter. Oi faen. On. Ja, jeg liker fiendene da. Gjør du det? Mm. Han var litt fresk. Han var fresk? Han var litt sånn... Så ja. Nei, jeg likte han. Ja. Fann, det er dårlig. Du er bare hengt på deg, Chris. Ja, jeg vet. Derfor jeg fann det dårlig. Det er som en roadtrip der, vet du. Jeg som kjører du sitter på. Ja, sitter på og passer på litt. Prøver å skyde sånne her pianeter. Det er noe vits å ta her i myntene. Jeg vet ikke. Det er veldig sånn... Kanskje du skal kjøpe items med... Du vet, du har tre forskjellige typer spillere som spiller videospill, synes jeg. Du har... Scrubben, det er som, du. du har de som vil bli best, ikke sant? Ja. Og så har du de som vil gjøre ferdig alt. Liksom samle inn alt av forskjellige ting du kan gjøre. Ja. Ta alle quests og whatever. Og så har du liksom de som bare spiller for å ha det artig, på en måte. Ja. Det er de tre forskjellige typerne. Ah! Jævlig hakke. Hey boy! Donkey Kong! DK! Donkey Kong! It's a Mia! Nei, nei, det var ikke det. Det var ikke det, ja. Nei da. Jeg tror forrige spill som var litt sånn her, det var Rayman kanskje, vet du? Ja. Vi har ikke spilt så mye andre plattformer da. Du har Sigurd spilt, du har Lost Vikings da, men... Ja, men det har blitt riktig mer, ja. Som... Skal vi opp inn? Nei, hva? Vi går opp i. Hei! Yeah! Nei, Lost Vikings var kanskje litt mer puzzle-orientert da. Ja. Det virker jo mer som rett frem. Ja,
Det var noen små puzzles her og der, og sikkert. Mm. Så kanskje noen boss fights. Ja, det tror jeg. Det var noe der. Det var å være en siste boss, hvertfall. Det var noe der i Donkey Kong Country. Ja. Var det bosses? Chartreus! Skal vi høre med du? Y! Ja, der, ja. Sikkert. Ja. Ja, ok. Nei, faen! Helvete! Jeg må holde inn i for å ikke... Ja, jeg så prøvd å sakte ja, til det. Ja. Nei, men det er en evig lære-greier der. Men, Stian! Ja. Jeg vet ikke hvor jeg er igjen. Der kommer jeg. Hvorfor oppover da? Prøve. Tror jeg. Der ja, ok, hei. Ok, alle. Fannet Ok. Au! Ah! Jævlig, det gikk bra. Skal du komme du, eller? Skal du bare sitte på ryggen alt? Nei, jeg skal klare meg selv i gangen her. Nå vil jeg se. Ja. Det er en problem der, vet du. Og jævlig hakket der, bedre skyden haja! Faen, bedre gal hjemmeveien her. Det er galt det, ja. Å faen, så dårlig også. Å faen. Kjenner du det? Hørst du ikke... Nei, nå. Ok. Så... Kom inn i. Bow! Let's go! Classic Donkey Kong da. Med tønnene. Ja. Oi. Ja. Du døpte nå. Forsvant i... Ingenting. Hui! Åh! Åh, det er pigga, ja. Åh! Make sense. Ta det opp her, da. Kjemmer jeg meg opp der. Se opp! Ja? Smekk litt, da! Jeg dør det nå. Åh! Held inn den knappen du heller fast. Even. Der, ja. Nå kommer jeg også. Ja. Bare gå på... Åja. Ha det, Stian. Ha det. Wow! Yay, også flame. Game over! Ja, på episode 2. Også flame. Nei, det her blir trivelig, ja. Ja. Skal vi... Skal vi prøve det neste gang, eller? Ja, må vel det da. Ja, da snakkes vi. Ja, det er. Ja, det er.